Hesten har lagt seg ned før morgenfôringen. Jeg ser det, men fortsetter med mitt. Så går jeg og tar på hoppa, kjenner på magen hennes. Hun liker det ikke. Det er ømt. Hesten krenger litt fra side til side. Hun går ved siden av meg, langs med gjerdet, presser meg litt mot gjerdet, så lar hun meg gå. Ok, jeg jobber litt videre. Hun legger seg ned igjen. Da får jeg fart på meg, adrenalin. Jeg løper inn og henter medisin. Når jeg kommer ut igjen, har hesten lagt seg ned igjen. Hun er rullet seg, er skitten. Jeg gir henne medisinen. Så går jeg og henter en grime, tar henne og bikkja med i skogen. Hva skal jeg gjøre for å få henne litt oppskjørt da? Men men har jeg flaks. Bikkja bjeffer på en elg. Jeg ser hesten værer. Hun blir litt urolig. Spuff! Det kommer en pære ut. Men det må komme en hel trillebår i løpet av døgnet. Mer må ut. Hun er fortsatt oppblåst. Men vi går hjemover. Så står plutselig elgen der og stirrer på oss. Selv om jeg har sunget av full hals for å holde elgen unna. Jeg fortsetter på en sang som oppstod der og da. Vi går her, det er oss som går her. Den stirrer på oss. Bare noen meter fra stien, men så snur den heldigvis. Jeg ser de lyse beina forsvinne mellom treleggene. Hesten fyrer seg opp. Kaldt blod. Det høres ut som noe som flyter seigt. Men det er mye hete i toppen på denne her. Nå koker det. De er ment å være sindige. Jeg rigger meg til ved skrivebordet, slik at jeg kan holde øye med hesten gjennom vinduet mens jeg skriver. Utstillingen kommer faretruende nærmere. Shit. En helt annen dag står jeg og ser på helleristningene på Tanums Hede. Noen hestmotiv stikker meg i øyet. Det er gammel vane. Øyet dras mot det som har med hest å gjøre. Hesteformer, ordet hest. På svaberget foran meg ser jeg en rytter med pil og bue og en med skjold. Tegnet i stein for 3000 år siden. Hvordan var det å ri da? Fra hesteryggen har rytteren oversikt over alle, er sterkere enn alle, raskere enn alle. Tacitus, den romerske historikeren, skriver i år 98 at vi holdt hester i Norden, grå hester. Men dette var ikke hester til å ri på eller arbeide med. Nei, dette var hester som kunne svare på viktige spørsmål om livet, døden og fruktbarheten. 700 år senere har noen lagt 15 hester ned i Osebergskipet, og gravkammeret er oversprøytet med rødt hesteblod. Hesten var brobygger mellom menneskets verden og dødsriket. Hesten hadde magiske evner. Sleipner kunne ris til Helheimen og hente de døde tilbake til livet. Men hvor har denne magien blitt da? Ligger den skjult i relasjonen et sted? Den svarte dølehesten får meg til å tenke på disse tingene. Kanskje fordi genene hennes kan følges i generasjoner bakover. Kanskje fordi hun er så godt tilpasset vårt klima og naturen. Det er jo ikke så lenge siden vi drev med ritualer forbundet til hest. Kirka satte en stopper for kappridningen på andre juledag på 1700-tallet. Og hestekjøtt var forbudt å spise fordi man knyttet det til hedensk bloting. Min svarte hest har sterke instinkter. De er sterkere enn varmblodshestene jeg har kjent. Hun uttrykker skepsis til mine avgjørelser. En tøffing som kjemper mot det hun er uenig i. Hester er uenige, men de er også høflige og holder ut. Men ikke denne. Hun utfordrer meg.
Det er en times ritt hjem, og jeg er utslitt etter 1 kvarter. Dette er kamp om viljer. Hvem skal lede hvem i dansen, hvis det overhodet blir en dans? Men jeg vil danse. Jeg vil mer danse enn jeg vil gi opp. Jeg må ta kontroll over følelsene, finne dem jeg trenger, og samtidig overtale henne til å ikke høre på sine egne instinkter. Det er oppskriften. Jeg leder hesten bort til en stubbe for å stige opp. Få henne til å stå stille der, mens jeg gjør meg klar, så slipper jeg meg rolig ned på hesteryggen. Jeg kjenner hvordan kroppene våre møtes, og at hesten er sterk. At den tåler vekten min. At den til og med synes at det er godt å bære meg. Så står vi stille, og jeg venter til jeg kjenner pusten. Hesten puste. Om jeg har tid, da. Jeg er ofte utålmodig med å komme i gang, selv om det er dette jeg leter etter, denne følelsen. Så snart jeg har blitt løftet litt av pusten, begynner vi å gå. Jeg prøver å føle rytmen, registrere i min kropp hvordan hesten setter beina hvert og ett bein, som om hestens bein faller ut av min kropp. Jeg myser, prøver å kjenne meg selv, føle inn i kroppen. Om jeg lar hoftene svinge med, tegne passelig store sirkler i passelig tempo, konsentrere meg om dette, kan jeg tegne med hestebeina samtidig. Lengre steg, kortere steg, stopp, fram, tilbake. La bevegelsen komme opp gjennom nakken, slapp av i kjeven, innenfra margen. Derfra kan jeg sette et uavhengig tyngdepunkt utenfor kroppen. Alle andre bevegelser er strengt tatt unødvendige. Da jeg var liten, bygde jeg meg en hest. Jeg tok en avlang krakk og festet en furupinne som så litt ut som en hestehals med hodet på kortsiden av den. Jeg ble ganske god til å galoppere på den krakken. Om kvelden når jeg skulle pusse tennene, så galopperte jeg også på baderomskrakken over vasken. Jeg tenkte ikke på at jeg kunne falle ned og slå ut tenna. Jeg bare kjente at jeg hadde ganske god balanse. Lurer på om jeg fortsatt kan gjøre det. Jeg hadde også selektiv hørsel. Det var ikke mange som red opp bakken utenfor huset uten at jeg hørte det. Jeg sprang til vinduet og så hestene forsvinne. Jeg klippet ut hestebilder fra magasiner, fra aviser, alt om hest, la bildene i en konfekteske. The Marlboro Man, resultater fra galoppbanen, en artikkel om noen ranere som kjørte på en hest. Jeg sparte på hestepostkort. Jeg kan ikke huske når denne hesteinteressen begynte. Men jeg har en tegning hengende over senga mi på hytta. Det er et strekmenneske, en sirkel med strekbein og strekarmer. En rytter som holder tøylene ut, rett foran seg. Hesten har nok noen andre tegna. Men det er jeg som har fargelagt den. Noen har limt noen trefliser på arket som en ramme. Jeg har kokt linfrø i 3 timer, som jeg gir til hesten. Så går vi tur igjen. Det regner. Det mørkner. Angsten for kulikken har begynt å slippe taket. Vi går nedover veien. Hun er litt skvetten. Hesten fyrer seg opp. Men så er hun med på notene. Hun ser litt sur ut. Jeg blir stram. Blir hard. Tviler litt. Hun tviler mest. Hun blir seig og begynner å sirkle rundt meg. Hun sirkler nærmere og nærmere. Hun klarer å få meg ut av midten. Jeg blir mer intens. Jager på. Hun jager på. Blir raskere. Jeg blir raskere. Hva skjer nå? Jeg dytter til henne. Hun krenger. Kom igjen. Kom igjen. Men så, flere runder etterpå, skjønner jeg. Jeg må jo slappe av, jeg må jo ta opp visiret. Et bilde daler ned i hodet på meg. Jeg er jo dronningen til hest.